Hubroen og havøyna lever langs den vindfulle norske kysten. Vinden kan nå gi oss kraft. Grønn kraft. På Smøla på Nordmøre blir vind gjort om til elektrisk energi. Samtidig er dette havøynland. Ingen andre steder i verden levde havøyna så tett som her. Grønn kraft, ja, var det vi trodde det skulle være. Men det er jo blitt en trussel imot å ta vare på det som skulle være vår naturarv, og det som skulle være opplevingene og forståelsen for kommende slekter. Stille påsketid på Smøla. Vindturbinene står som engler i terrenget. Den ett år gamle øna er kappa i to av turbin 25. Våren starter tragisk for havøynene på Smøla. Elisabeth Marøy har en drøm om hus ved heimplassen på Harøya. Men hun har stoppa husplanene på Romsdalskysten fordi det kan bli vindkraftanlegg i naturen utenfor. Et prosjektselskap har søkt om å få bygge 78 vindturbiner på grunner og skjær. Jeg synes egentlig det er deprimerende å tenke på. Jeg gjør det. Sola skal ikke gå ned i havet lenger. Den skal gå rett inn i vindmøllet. Det er penger mot natur. I et forlatt havøynereir på Smøla sitter en tidligere leder i Natur og Ungdom. Hun jobber nå for flere vindkraftselskap. Jeg mener at å bygge ut vindkraft i Norge er et av de viktigste forutsetningene vi har for å få ned klimagassutslippene både i Norge og i verden. Det er jo løgn og forbannet dikt. Og Per lyver her på alle mulige måter, fordi at hvis en skal redusere klimautslipp i verden, så må en redusere klimautslipp. Da må ikke en lage noen nye natur- og miljøproblemer og ødelegge kystnaturen i Norge. De store, urørte områdene på Helgelandskysten er et paradis for hubroen. Ingen andre steder i Europa er det tettere med hubroen. Som havøyna trenger også hubroen mye plass, og han er sårbar for uro i hekketida. Nå kan hubroen miste gode leveområder. På Smøla var det også store urørte areal. Det største inngrepsfrie området langs kysten av Møre og Romsdal lå her. I det åpne landskapet levde havøynene i fred for 4 år siden.
ute i naturen har følgt utviklingen disse årene, der særlig det siste året har vært dramatisk. Til å begynne med så var vi jo veldig opptatt av at vi skulle ha alternativ energi. Vindmølle var jo en del av det. Etter hvert så har det gått opp for meg at å bygge vindmølle langs norske kysten er jo å etablere svære industrianlegg. Det er jo de største naturinngrepene i norsk historie, faktisk. Vindturbinene blir kallet møller, krafta blir kallet grøn, industrianlegget blir kallet en park. Når konsesjonstiden er over, mener utbyggerne at de kan gjøre anlegget om til natur igjen. Er det mulig? I det som var et inngrepsfritt område lå reira tett. Tettast i hele verden. Statkraft sitt anlegg har uroet øynene og fortrengt dem fra reirplassene. Verdens tetteste havøynbestand er ikke lenger på Nordmøre. Vindkraftanlegget gjør mer skade. Ikke bare presser det havøynene vekk fra reira. Turbinene tek også liv. Rotorbladet har en fart i ytterkant på 250 km i timen. Første året med 68 turbiner blir dramatisk. Før Gro Harlem Brundtland offisielt åpner anlegget på Smøla, er den første havøyna allerede slått i bakken. Etter hvert blir det flere. Var det mangel på naturkunnskap som gjorde at vindkraft ble bygd her som havøyna levde så tett? Nei, jeg tror nok at kunnskapen er god nok. Altså, på Smøla har vi en spesiell situasjon fordi det er en veldig stor tetthet av havøyna her. Jeg tror nok ikke at alle landets framtidige parker kommer til å stå midt oppe i havøynaområdene, for å si det sånn. Men jeg tror nok det at den kunnskapen vi hadde her, den var god nok da vi planla parken. Og så høster vi jo veldig mye erfaring herfra som vi kan bruke videre. Det vi sa jo på forhånd, tanken om å plassere en vindpark i din størrelse her, midt i den tetteste konsentrasjonen til det som er kjent av hekkende havøyene på verdensbasis, det måtte jo gå sånn. Det er jo dokumentert svart på hvitt. Og så kom vi ettertid og sa at vi overrasket at det skjer det som vi sa vi måtte rekne med kom til å skje. Med data fra en satellittsender kan vi få vite nøyaktig hvor øynene flyg. En slik sender ble i fjor festet på en havøynunge inne på anlegget. Det er mars. Ungen har unngått turbinene og er på vei sørover fra Smøla. Statkraft og Norsk institutt for naturforskning vil med denne teknologien lære mer om hvordan havøyna takler vindturbiner. Altså, dette er vel kanskje den første virkelig store vindparken i Norge. Og det vil være et kjempelaboratorium egentlig for å få fram ny kunnskap om vindmøller og virkning på naturmiljø og fjord. Altså. En fuglekjenner er nå hyret inn for å lete etter døde havøyner i terrenget. Tredje mai ligger den sjette døde øyna i Lyngen. For andre gang skjer dette ved turbin 21. Neste dag skjer det igjen. Den sjuende øyna er drept. Hun har fått ene vengen og hovedet kappet av. Det er midt i hekketida. Her ser vi at fuglen her, den har rugeflekk. I beste fall da, så er det en fugl som kunne forsøkt seg på hekking. I verste fall så er det en fugl som har egg eller eventuelt unger i reiret akkurat nå. For tredje dag på rad ligger en fugl død. En voksen ørn uten vinger. Nå har vindturbinene tatt livet av 8 ørner. Det som man har opplevd her på Smøla er jo veldig bekymringsfullt. Men man regner jo med, det er jo også de statens eksperter på fugleliv, mener jo at dette er et engangstilfelle. Og at man rett og slett, at det var vanskelig å forutse at dette skulle bli konsekvensen. Det er bare en sånn trist konstatering at det, ja, det skjedde det som vi sa kom til å skje, og det som vi fryktet kom til å skje.
Norsk Ornitologisk Forening har krevd at produksjonen på Smøla må stoppe. Statkraft vil overvåke øyene på ulikt vis, men turbinene skal fortsette å gå. Sånn som det ser ut nå, så må man bare rekne med at den blir stående her og hake ihjel og hake ihjel og hake ihjel. Naturen på Smøla fikk høyeste karakter i vurderingene før utbygging. Det var ikke nok til å kunne verne om området. Når en ser hva som har skjedd på Smøla, er det da trolig at naturen vil bli tatt mer hensyn til heretter? Det er vanskelig å si. Eller sånn, det er bare gjetting. Jeg håper jo at de får en mer... Både at inputene på naturvernsiden er bedre, da, sånn at det er lettere å operasjonalisere. Og at man velger faktisk ut at man ikke lar de verste prosjektene gå gjennom. Fuglekjenneren har vokst opp med havørna på Smøla. Innenfor vindkraftområdet finner han i år liv i bare ett reir. Denne ungen vil leve farlig når han skal ut på egne vinger. Så får du håpe at han unngår vindmøllene og at det går bra med den. Langs norskekysten er det planlagt over 100 vindkraftverk. Hver turbin på kartet viser plassering av ett slikt anlegg. På hver stad kan det komme fra noen få til nærmere 200 turbiner. Hurtigruta låner horisonten slik hun alltid har gjort. Aldri har noen lagt beslag på synsranda før nå. Vindturbiner kan komme til å overta horisonten på Hustadvika. Jeg vet, jeg skjønner. Jeg kan ikke komme i politikken og snakke om følelser. Det skjønner jeg. Men summen av verdier. 30 millioner her. Natur. Og andre verdier som vi kan gi. Psykisk, fysisk, forebyggende helse, opplevelser. Jeg tror det at hadde vi lagt det på en vekt. De kystnære områdene har vært fristad for sjøfuglene i tusenvis av år. Vi er på Orskjæra på Hustadvika, 10 kilometer rett ut i havet. Folk har alltid vært gjester her, men bare for en liten stund. Disse grunne områdene har så rikt liv, både over og under vatten, at de er foreslått som verneområde. Da kan ingen gå i land i hekketida. Om da ikke kraftselskap kommer til og lager industrianlegg. Det er søkt om konsesjon for 78 vindturbiner, på et areal like stort som 5000 fotballbaner. Det er planer om tre slike områder på grunner og skjær langs Møre og Romsdal. Alle områder ligger i leia for trekkende fugl. De må forbi 334 vindturbiner som står midt i trekkruta. Vår som høst. Millioner av fugl konsentrerer seg langs kysten fra Trøndelag til Stad. Dette er selve hovedvegen for fugletrekket. Turbinene står alltid mot vind, og han bles mest langs kysten. Derfor vil de være vendt rett mot fugletrekket og få maksimal uheldig effekt. Ingen vil kunne finne ut hvor mange som forsvinner i havet. Fra fuglefjellet på Runde kommer hundretusener på leit etter næring i havet hele sommeren, akkurat i dette området.
Og hvem er de som skal komme hit og fortelle oss hvordan vi skal bruke vår natur, vår fremtid? Det provoserer meg. Det provoserer meg veldig. Og de sier at vi er villige til å betale dere for det. Jeg kan ikke betale meg. Jeg kan ikke kjøpe meg dette her. Jeg er ikke villig til å selge meg. Jeg er ikke villig til å selge fra meg denne naturen her. Sånn som vi ser på Jæren, for eksempel, så eier jo nå spekulanter i Tokyo, sørvesten på Høgjæren. Mens lokalsamfunnet sitter igjen og har fått ødelagt sine nærområder og tar all belastningen. Kystkommunene blir tilbudt millioner for å tillate bygging i naturen. En natur der det i dag ikke er lov å bygge hverken hytter eller naust. Det er jo en parallell til det som skjedde for 100 år siden i landet vårt. Der reiste Sam Eide, som grunnla Hydro, og andre rundt og kjøpte opp fossene i Norge for en veldig billig penge. Nå skal det tynes de siste restene. Og den prisen er høy å betale for norsk natur. Urørt natur, stillhet, fred. Det er for mange mennesker så avgjørende for deres egen livskvalitet at de kan reise nesten jorda rundt for å komme til et urørt område og få dvele i det. Det kan være en av de store ressursene Norge har i det kommende århundret. Det er ingen andre europeiske land som har en tilsvarende kystnatur som vi har nå. Og det er vanskelig for oss i dag, i 2006, å se verdien av dette her i 2040, for eksempel. Mange land har satsa på det som blir kalla økoturisme. I Norge er vi bare så vidt i gang med å få til turisme basert på levende natur. Kystnaturen vår vil kanskje derfor bli mer og mer eksklusiv, de mer intakt den får lov å være. Er vi bare i startgropa av å forstå verdien av dette? Det var fantastisk. Jeg tror det var briljent. Jeg har aldri sett birds så close eller så wild country som det. It was just fantastic. Yeah. Seeing those eagles was wonderful. I would be back again soon, I hope. På Helgelandskysten har vi urørte områder der det er planer om vindkraftutbygging. Men spørsmålet er om det kan være like store verdier i økoturisme. Jeg har vært såpass mye rundt i verden og sett hvordan forskjellige naturfenomener har gitt arbeidsplasser, har gitt inntekter, og sett hva verden er villig til å se og betale for. I England så betaler de faktisk penger for å se på grevling enkelte steder. Og hva er man ikke da villig til for å oppleve kanskje fjærtoppene på en verdens største ugle her ute i havgapet? Jeg tror potensialene er enorme. De tre siste åra har det vært mindre vind på Smøla enn det Statkraft regner som normalt. Derfor er det også produsert mindre kraft. Men det skal flere år til for å fastslå om kysten kan levere så mye vind som vindkraftprodusentene håper på. I stedet for å bygge ut vindkraft finnes det en rekke alternativ som både koster mindre og som ikke vil skade naturen. Vi kan få mer elektrisk kraft med å modernisere vannkraftverk og redusere tapa i overføringsnettet. Det er også et stort potensial for å spare strøm i samfunnet vårt. I tillegg kan bioenergi og varmepumper frigjøre store mengder elektrisk kraft. Visste Stortinget da de satsa på vindkraft at dette ville rasere noen av de mest verdifulle naturområdene langs kysten? Det samme Stortinget har bestemt at tap av biologisk mangfold skal stanse om 3 år. Folk ved Hustadvika viser sin motstand mot vindkraftutbyggingen. Vardane er denne kvelden tent helt fra Lindesnes til Troms. Dette er den gamle måten å varsle fare på langs kysten.
Havøynungen fra Smøla på vei mot sin skjebne, en siste flukt. Dette en animasjon basert på signaler fra satellittsenderen som ettåringen har på seg. Han skal hjem til plassen han ble født. Uheldigvis det midt imellom 68 vindturbiner. Ungen den niende havøyna som drept på like mange måneder. På høsten øynene mer aktive igjen. 1. september blir en levende havøyn funnet med knekt venge. Hun blir avlivet under turbin 38. Fugle- og dyrelivet blir alltid mest intakt der naturen får være i fred for folk. Langs kysten finnes det enda slike store, sammenhengende områder der naturen selv får råd. Bare en liten del av disse vernet. Samtidig har naturen så høy internasjonal verdi at Stortinget har forpliktet seg til å ta vare på den. Vindkraft krever også svært store, åpne areal, helst litt unna folk. Utbyggerne ser etter vide, urørte områder som eksponert for vind. Det har vi ute ved kysten. Derfor blir det slik at vindkraftselskapene vil ha de samme rike naturområdene som vi har forpliktet oss å verne om. De siste restene av urørt kystnatur kan gå til industri.